Hola amigos. Ja, nå skal vi se litt på byen Plasencia. Det er en by som vi har besøkt mange ganger. For ca. 5 år siden sist gang da. Men før det så var vi her en god del ganger med bobilen. Spesielt for 9 år siden var vi her veldig, veldig mye. Jeg lurer på om byen har forandret seg mye siden sist vi var inne og så på den. Dette er Hørteelven, som renner gjennom Hørtedalen på veien inn til Plasencia. Og de har lagt en ganske fin tursti med siden av her. Her har elven blitt bredere, så som dere ser så har han ikke akkurat travelt med å renne inn til Plasencia. Han tar sin tid. Relaxed. Ja, i bakgrunnen der så kan vi jo skifte Plasencia by. Utrolig så det blåser her, det er jo nesten som på Vestlandet. Men det er litt varmere og litt mindre regnvær her. Hørteelven gir mye fint liv til Plasencia. Som ikke akkurat en by med direkte vakre bygninger. Men elven veier opp langt, eller oppretter mye av den skaden som de stygge bygningene utgjør. Men ser rett frem der. Det ser jo egentlig helt forferdelig ut som de har bygd der. Og der er den Carrefour-avdelingen som tilsynelaten er kunk. Skulle ikke tro at det gikk an. Mellom elven og byen er det ganske mange som produserer sine egne grønnsaker. Så er det jo veldig koselig ut. Adkomst til Plasencia. Når du skal inn til Plasencia, så kan du da velge å gå opp masse bratte bakker. Eller du kan ta et rullende fortau og en rulletrapp. Det er nesten som i Isla Marica, på veien opp til disse fossene i tømmerrennen. Så vi må gå et par skritt nå for å komme videre på det siste trappebeden. Men når vi er på toppen av denne, da bør vi få innsikt mot Plasencia. Endre er litt utålmodig, han gidder ikke stå stille i trappen. Det kan jeg godt forstå, for han gikk sinnsvagt sent. Men der, ser dere, Puerta del Sol, solporten i Plasencia. Og safyren som frigjorde Plasencia. Fra muslimene, ikke mindre? Ikke mindre enn fra muslimistene, muslimene, muslinger, hva dere vil kalle dem. Det er ikke akkurat kjært barn som har så mange navn akkurat. Det er ikke sånt det dreier, det er ikke kjært barn, nei. Altså, han fyren der er jo grei nok. Det er de han slåss mot som ikke er noe kjært barn. Alfonso hette han, og i 1186, da jakte han alle muslimene, ut ifra Plasencia. Så nå står han her og kikker på solporten. Han er jo en helt, en antimuslimist. Puerta del Sol. Og så telefoner, altså, er det noen som trenger det? Ok, vi har i hvert fall Puerta del Sol. Inngangen til den gamle byen i Plasencia. Ja, siden solporten ble så fullstendig blendet, så får vi ta et bilde fra andre siden. Så kan vi bare vise hvor skadeløvet går oppe ved her da.
ganske smale gader. Når det gjelder Placencia, så har jeg lagt ut ganske mange gode videoer fra før, så jeg vet ikke om det er vitsig å stresse for mye, men sånn ser det ut akkurat nå i alle fall. Og her har vi en gammel vannpost. Ja, dette er plasen i Placencia. Placencia. Det er en sånn liten, merkelig detalj på kirka her. Jeg mener, hvem er han raringen som står på utsiden av kirketårnet der? Ganske rart, hva? Jeg kan jo lure på hvorfor han fyren står ut forbi denne kirkedronen, men jeg har ikke noe svar. Nei, nå skal vi ned og se på katedralen. Den er ikke noe særlig fin, altså. På veien så passerer vi denne kirken her med rosa steiner. Jeg må si, jeg har problemer med å forstå hvorfor spanjoler bruker så mye rosa. Altså, her kan du til og med se mannfolk gå i rosa langbukser, og så er de ikke homser, det er jo ganske sprøtt, hva? Men når vi snakker om bruk av rosa, se på det sprø bygget der, da. Sjokkrosa! Ja, dere ser jo da det rosa bygget, og så denne her nede kjerken her. Hvordan har Endre vært og kjøpt seg litt medisin? Med dosin. Og det har han fått veldig fint innpakket. Og pakket den inn i kirka. Ren morfin. Kun i Spania. Hadde aldri gått den i Norge. Men vi var jo egentlig på vei ned for å se på denne. Han er egentlig utrolig stygge katedralen disse. Dere skimte den akkurat så vidt der. Skal vi se om vi kan komme oss litt nærmere. Det er så trangt her i Placencia at det er jo helt umulig å få med seg hele katedralen i ett bilde. Og det er vel kanskje derfor de ikke har latt den være noe særlig fin heller, for det er jo ingen som kan se alt på en gang. Og så ser dere eksosødeleggelsene. Det er vanvittig mye eksosødeleggelser her også. Jeg skal ikke se vekk ifra at det finnes en eller annen panoramafunksjon, en eller annen applikasjon du kan laste ned, som kan gi deg alt i ett bilde. Men med 4 og 5 seere, tror dere at jeg gidder det? Ikke tale om. Dette får holde. Ja, nå står jeg rett i inngangspartien til kirken. Og grådigheten kjenner jo ingen grenser da. Nei, de vil ha 4 euro for å komme inn og se på denne dritten. 4 euro! Fortell at Endre ga en euro for ikke å komme inn. Altså, Endre ga en tigger som sitter på trappen der. Det kan jo gå sånn at dere kan se han. Han fikk en euro. Men å gi penger til kirken? Ikke tale om! Ikke tale om!
aldri! Altså, hvis dere søker på YouTube, så er det... Jeg har lagt ut veldig mange bedre videoer enn dette. Men jeg har aldri sagt min mening. Jeg synes denne kirken er virkelig stygg, og 4 euro. Det er jo helt sinnssykt. Helt sinnssykt. Dette her er for øvrig justispalasset i Plasencia. En ting der er mer enn nok av i hele Spania, det er gamle kirker. Det er ikke interessant i det hele tatt. Så nå går vi videre. Vi gidder ikke se på flere gamle kirker, altså. Ikke når du vil ha 4 euro for å komme inn. Det er det galneste jeg har hørt. 4 euro for å komme inn i en kirke. Og så skal jeg finansiere hele driften til hele kirken. Aldri, aldri, aldri. Helseplassen kaller de det for. Dette! Helseplassen! Nei, kom an altså. Det går ikke an å påstå at noe sånt har noe med helse å gjøre. Dette er jo bare tragisk. Bare tragisk. Skal vi ikke akkurat se at de tar dette med vedlikehold særlig høytidlig her i Plasencia? Altså, se på alt! Hadde det vært en fin graffiti, jeg skulle ikke sagt det. Men dette her er jo rett og slett bare tagging. Hvorfor gjør vi ikke noen ting med det? Få dritten vekk! Dette ser jo helt jævlig ut. Litt vedlikehold er på sin plass, altså. Rett og slett på sin plass. Her har de dret i vedlikeholdet. Men nå, vi forlater nå helseplassen for oss å gå ned i byporten. Jeg håper at de har klart å vedlikeholde det litt bedre. Det er mange, mange år siden jeg så det sist. Men svaret på hvordan det ser ut der, det får vente til i morgen. Som dere ser så har det blitt sent, og denne videoen er jo alt for lang allerede. Hvem i all verden gidder se så lange videoer? 4 personer, var det ikke det? Jeg tror det var 4 personer som så sist video. Hei alle 4, vi snakkes! Men vi husker på dette med dyredrapet, hundedrapet på Jæren. Se her er det mange drepte dyr. Så, en stakkars drepte her. Og den der. Er det ok å drepe dyr på denne måten?